Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan løse tredjegradsligninger. En tredjegradsligning, det er en ligning som er på formen ax i tredje pluss bx i andre pluss cx pluss d lik null. Og for å løse denne ligningen her, så må vi benytte oss av det vi vet om et polynom og dets nullpunkter. Fordi ved å skrive om det uttrykket her, slik at vi kjenner nullpunktene, hvis vi sier at det her uttrykket her har nullpunkter x1, x2 og x3. Da kan vi skrive om det uttrykket her, slik at det står a ganget med x minus x1, x minus x2 og x minus x3. Og det kan være fordelaktig, fordi nå har vi faktorisert det, eller kunnet finne de ulike faktorene i denne tredjegradsligningen. Og da skal vi prøve å løse en tredjegradsligning da, ved hjelp av den metoden her så. Så det vi skal gjøre nå er å se på tredjegradsligningen 3x i tredje pluss 2x i annen, og det skal da være lik 3x pluss 2. Det første vi må gjøre er å skrive den om på en form slik at det står et tredjegradsuttrykk, da også er lik 0. Gjør vi det, så får vi at 3x i tredje pluss 2x i andre minus 3x minus 2 skal være lik 0. Og da finner vi en a som faktoren foran x i tredje, b som faktoren foran x i andre, c er faktoren foran x, og konstantleddet er jo da d. Det som kan være litt vanskelig nå er å finne den første faktoren. Og her må man prøve seg fram litt, rett og slett. Ofte kan det være lurt å begynne med for eksempel x minus 1, og så sjekke om det er en faktor. Og måten man sjekker om dette her er en faktor på, det er også å se når det uttrykket her er lik 0. Og da ser vi at dette her er 0 når x er lik 1. Så da prøver vi å sette inn x lik 1 her, og så ser vi om alt det her er 0. Og hvis 3 ganget med 1 i tredje pluss 2 ganget med 1 i andre minus 3 ganget med 1 minus 2. Hvis det er 0, ja, så er x minus 1 en faktor i dette tredjegradsuttrykket. Og da ser vi at dette blir 3 pluss 2 minus 3 minus 2, så dette her er lik 0. Så x minus 1, det er da altså en faktor i dette tredjegradsuttrykket. Og det er bra, fordi da kan vi foreta en polynomdivisjon. Så da skriver vi 3x i tredje pluss 2x i andre minus 3x minus 2. Det skal da deles med x minus 1. Og tar vi polynomdivisjon, så ser vi at vi må få 3x i andre ganget med x. Det er 3x i tredje. Og så får vi minus 3x i andre. Så skal dette trekkes fra det opprinnelige uttrykket. Og da sitter vi igjen med 2 minus minus 3, det er 5x i andre
minus 3x minus 2. Og så gjentar vi. Her ser vi at vi må gange med 5x pluss 5x, fordi 5x ganget med x, det er 5x i andre. Så får vi da minus 5x. Så skal vi huske på å trekke fra dette her, og da får vi minus 3x pluss 5x, og da får vi 2x der. Så sitter vi igjen med minus 2. Og hvis vi da ser hva må vi gange x med for å få 2x, jo, da må vi gange den med 2. Fordi da får vi 2x, og 2 ganget med minus 1, det er minus 2. Da har vi 0 i rest. Så da får vi igjen bekreftet at x minus 1, det er en faktor i det uttrykket der. Og da vet vi at uttrykket vi startet med, altså ligningen vår, den kan skrives som følger. Skal vi se. 3x i annen pluss 5x pluss 2. Dette her er jo resultatet av polynomdivisjonen vår. Ganget med x minus 1 er lik 0, for det er en ligning vi har. Men vi er ikke helt i målet enda. Vi må jobbe litt grann mer med den, fordi at det uttrykket her, det kan jo også kanskje faktoriseres, og da gjør vi det med ABC-formelen. Og hvis vi bruker ABC-formelen på det, så får vi følgende løsninger på den. X er lik, og da er jo A 3, B er 3, og C er 2. Så da vet vi at ABC-formelen, det er minus B, minus 5, pluss minus roten av B i annen, det er jo da 25, skriver jeg bare direkte inn her. Minus 4 ganget med A, det er 4 ganger 3, det er 12. Ganget med 2, som er C-leddet, så da får vi minus 24, her sånn. Og i nevneren så får vi at dette blir 2A, så det er 2 ganget med 3. Slik. Og hvis vi regner ut dette her, så får vi at den ene løsningen er x lik minus 1, og den andre løsningen er x lik minus 2 tredjedeler. Og da er jo dette her nullpunkter i dette annengradsuttrykket, og så kan vi da skrive om hele det uttrykket her, slik at vi da får x minus minus 1, altså x pluss 1, og så får vi x minus minus 2 tredjedeler, så da får vi x pluss 2 tredjedeler, og så har vi x minus 1, det er den siste faktoren, så den setter vi bare opp sånn som den står der sånn. Og da skulle jo dette her være lik 0. Og den eneste måten det uttrykket her kan være 0 på, det er da hvis en av disse tre faktorene er 0, og det skjer da for x lik minus 1, x lik minus 2 tredjedeler, da blir den i midten er 0, eller x lik 1. Så de to første her fikk vi jo faktisk svaret på allerede her sånn. Og disse tre her er løsningen av tredjegradsligningene. Da ser vi fikk tre løsninger.